Hei, og velkommen til webinar. I dag skal det handle om plattformøkonomi og plattformarbeid. Og det er nok et område som er ganske ukjent for mange. Så vi har fått med oss to som kan mye om det her, og som skal hjelpe oss med å forstå hva det her dreier seg om. Velkommen skal dere være, Mari og Gro. Takk. Vi skal starte med å snakke om hva plattformøkonomi og plattformarbeid er for noe. Så skal vi trekke fram eksempler på sånne plattformselskaper, og vi har også snakket med noen som har en sånn type jobb. Videre så skal vi snakke om hva som er de største forskjellene mellom plattformselskaper og ordinære arbeidsplasser. Og her kommer vi innom hva det betyr for dem som driver sånne selskaper, og ikke minst hva det betyr for dem som jobber for sånne selskaper, for her er det mye som er viktig å vite om og passe på. Til slutt så skal dere få noen gode tips og råd fra Mari og Gro. Både dere som driver sånne selskaper, og dere som jobber for et sånt selskap. Så da er vi vel egentlig klar til å starte, ja? Dette er jo ganske ukjent for mange, vil jeg tro. Så vi kan jo starte der. Hva er egentlig plattformøkonomi, Gro? Det plattformøkonomi, det går ut på at man har varer og tjenester som utveksles via en digital plattform, en såkalt app, sånn som vi har på telefonene våre. Og det som er annerledes med denne måten å organisere arbeid på, det er jo at man har en app som står i midten, eller en digital plattform. Du har ikke en direkte kontakt mellom for eksempel selger og kjøper, sånn som man er vant med i tradisjonell forstand. Så finnes det mange forskjellige typer digitale plattformer eller apper. Det vi skal snakke om i dag, det er såkalte arbeidsplattformer eller apper som utveksler arbeid. Så vi vil for eksempel ikke gå inn på utleie av bolig, sånn som Airbnb, etc. Så det er arbeid som er tema i dag, og arbeid som utveksles via digitale plattformer eller apper. Akkurat. Men hvorfor lager vi et webinar om plattformøkonomi nå, Gro? Nei, Mari? Ja, det har jo blitt mer og mer vanlig å jobbe på den måten. På verdensbasis ser vi det mye, men også mer i Norge. Og særlig i pandemien så vi at det vokste frem mange tilbud som, av den type Gro forklarte om. Og det er ofte det man ser i kriser, økonomiske kriser, helsekriser, at det blir økt arbeidsledighet. Så opprettes det nye måter å gi folk arbeid på, eller en lettere måte kanskje å komme inn i arbeidslivet. Så det så vi også her. Og så det sånn at hvis du jobber som såkalt plattformarbeider, som et ord vi ofte forbinder med noe helt annet, men i denne sammenhengen app-plattformarbeider, så det ofte regnet som å være en selvstendig næringsdrivende, og ikke en arbeidstaker, sånn som vi vant til å operere med. Og i noen tilfeller så ser vi at man blir regnet eller klassifisert som en selvstendig næringsdrivende, mens vi egentlig mener at det burde vært en arbeidstaker du var klassifisert som. Så kan man jo lure på, har det noe å si? Ja, det har det, for det har veldig stor betydning for rettighetene dine, og for så vidt hva du må sørge for selv også, hva du har klassifisert som. Så det egentlig nesten hovedgrunnen til at vi opptatt av det. Det må være riktig klassifisering, ikke såkalt feilklassifisering, som vi kaller det da. Fordi vi vet også at mange ikke bevisst på det. De vet ikke hva de selv Og det jo vi litt opptatt av, at man I hvert fall som en start vet det. Jeg en arbeidstaker eller ikke. Vi tenker det behov for mer informasjon om det, både selvsagt til de som jobber for sånne apper da, men også for kanskje forbrukere. Vi blir jo flere og flere som bruker den type tjenester. Ja, og hva det som kjennetegner et plattformselskap, Gro? Ja, det var jo som vi var inne på. Det jo denne digitale plattformen som får en veldig stor betydning I relasjon mellom tilbyder og etterspørrer, eller mellom kunde og selger for eksempel. Noen plattformselskap jo veldig synlige I gatebildet. Ja, ikke sant? Vi ser dem, vi som bor I byer I alle fall, og på større steder, vi ser dem daglig.
det jo de som sykler og leverer mat, som for eksempel Foodora og Volt. Men det plattformselskaper innenfor alle bransjer. Det faktisk så vanlig nå at det nesten vanskelig å få en oversikt over hva slags plattformselskaper har vi. Så vi har det innenfor for eksempel transport eller levering av varer. Det har vi et eksempel, kan jo være det som heter Porter Buddy. Og vi har Mitt Anbud, som mange kjenner til. Vi har det innenfor renhold, der har du vaskehjelp.no. De som har kjøpt for eksempel kjøkken eller garderobe på IKEA, de får da et tilbud om, ønsker du å få dette montert, så kan vi hjelpe deg. Og da det ikke noen som er ansatt i IKEA som kommer til deg og monterer kjøkken eller garderoben din. Da det et plattformselskap som har tilknyttet forskjellige arbeidere, og så plukkes det oppdrag i den plattformen. Så vi mange som bruker det, og kanskje ikke klar over at det vi gjør. Det akkurat, det mange som bruker det. Ja. Dette egentlig en veldig viktig del av fremtiden. Vi ser jo i EU at dette mye større enn i Norge, men Norge kommer jo etter. Norge og Norden har lagt litt bakpå, men vi kommer etter. Og faktisk så leste jeg det at EU nå beregner at innen utgangen av 2024 så skal de ha ca. 40 millioner plattformarbeidere i EU. Akkurat. Vi nok ikke der i Norge, men vi ser at vi kommer etter. Så dette veldig viktig å få ut informasjon om, sånn at folk kjent med hva dette egentlig Ja. Men hva den største forskjellen mellom sånne plattformselskaper og ordinære arbeidsplasser, Mari? Ja, det jo litt det jeg sa i sted, at hvis du i et sånt selskap, så du ikke ansatt som en vanlig arbeidstaker, som vi vant til, men du veldig ofte en selvstendig næringsdrivende. Altså du driver egentlig ditt eget lille firma. Men hva innebærer det? Nei, det betyr jo for det første at du har ikke en vanlig arbeidskontrakt, sånn som mange av oss vant til. Da. Du har jo ikke en arbeidsgiver som har noe ansvar for deg i den forstand. Du har jo ikke en fysisk arbeidsplass nødvendigvis, eller som regel ikke, hvor du treffer andre, og dermed kanskje heller ikke kollegaer du treffer. Du blir på en måte ikke en del av et arbeidsfellesskap da, i den tradisjonelle forstanden. Og du får jo disse oppdragene dine rett i denne appen da. Så det de største forskjellene. Og en siste ting som skiller seg litt fra det vi vant til som vanlige arbeidstakere, jo at du får ikke tilbakemeldinger heller da, fra en arbeidsgiver, ikke sant? Så de tilbakemeldingene kommer jo ofte da gjennom vurderinger i appen, ofte kunderangering i appen. Ikke sant? Og hvis vi går litt videre fra der da, altså, hva betyr det her for dem som jobber for sånne plattformselskaper, Gro? Ja, det får faktisk en ganske stor betydning, for når du registrert som selvstendig næringsdrivende, så du ikke arbeidstaker. I Norge har vi jo arbeidsmiljøloven, og den regulerer jo forholdet mellom arbeidsgiver og arbeidstaker. Men som selvstendig næringsdrivende så du ikke bundet av den. Arbeidsmiljøloven, det kaller vi for en vernelov, for den satt til å verne arbeidstakerne. Og det vernet, det får du ikke som selvstendig næringsdrivende. Og det vil jo være tilfeller hvor du kanskje tenker at hvis du kommer opp i en situasjon hvor du har behov for det vernet, og etterspør det, så får du beskjed om at nei, du må klare deg selv, for du selvstendig næringsdrivende. Og du får ikke det stillingsvernet, rett og slett. Og så ser vi jo for eksempel dette med tilbakemeldinger, respons fra kunder, kan jo være veldig avgjørende for hva slags fremtid du har i plattformselskapet og i den appen du jobber for. For hvis at kundene gir deg dårlig tilbakemelding, så blir det styrende for din fremtid der. Kanskje hvis du får dårlig tilbakemelding, så kan mange oppleve at de rett og slett ikke får noe egentlig beskjed om det. De blir bare deaktivert i appen og blir liksom gråa ut og ikke aktiv lenger og kan ikke plukke oppdrag der. Men du vet egentlig ikke hvorfor. Men klart, får du gode tilbakemeldinger, så vil du jo fortsette å være aktiv i appen. Men du blir ikke fanget opp
liksom. Du er ikke innenfor den verneloven, så du blir ikke fanget opp. Nei. Men det som er positivt med denne måten å arbeide på, det er jo at du har en fleksibilitet. Og fleksibilitet er det jo mange som er interessert i. Men man kan glemme at man har ikke det stillingsvernet som arbeidsmiljøloven gir, selv om man får den positive delen som er fleksibilitet. Men hva mer betyr det i praksis da, at man står der uten det her vernet? Ja, det betyr jo at du selv er ansvarlig for din egen situasjon. Du har ikke en arbeidsgiver som trekker forskuddsskatt for eksempel. Du må selv være ansvarlig for å betale skatt. Du må selv ordne forsikringsordninger, sykeforsikring og så videre. Du må innbetale pensjon, etc. Og det som en arbeidsgiver ville ha gjort til vanlig. Og derfor er det viktig at du som plattformarbeider, de som ser på dette er plattformarbeidere, og er usikker på hva er det egentlig jeg er ansvarlig for. Du bør ta kontakt med både Nav og Skatteetaten for å få god opplysning der om hvordan du skal organisere deg. Og hvis du bor et sted hvor du har tilgang til såkalte servicesenter for utenlandske arbeidstakere, det finnes jo i Oslo, i Stavanger, i Bergen, i Trondheim og i Kirkenes. Der er det flere etater som sitter sammen, blant annet Skatteetaten og Arbeidstilsynet. Man kan ta kontakt der og be om å få veiledning for den situasjonen du selv er oppe i. Ja. Men når du ikke er en arbeidstaker, så har du vel heller ingen leder? Hvordan fungerer det? Nei, det er jo nettopp det som er veldig annerledes. Nei, det fungerer jo litt sånn som vi har vært inne på. Du må forholde deg til appen. Du har rett og slett ikke en person som spør hvordan det går, eller som du kan kontakte, og du får ikke den vanlige personlige oppfølgingen da, som vanligvis får. Da. Så er det jo igjen dette med at du får også disse tilbakemeldingene i appen. Jeg tenkte jo litt på det da Gro snakket om det, at hvis jeg tenker på meg selv som forbruker, hvis jeg har brukt la oss si bestilt mat med et bud, og gir en tilbakemelding der, så vet jeg ikke alltid helt hva jeg gir tilbakemelding på heller. Er det maten, eller er det budet, eller hva er det? Men det får jo faktisk da stor betydning, for det kan jo da bli en tilbakemelding på budets innsats, da, eller den arbeiderens innsats. Ikke sant. Det synes jeg er litt bekymringsfullt også. Men det her da, hva kan det innebære for dem som leder sånne selskaper, Gro? Ja, altså de som leder disse selskapene, de er jo faktisk ikke arbeidsgiver. Nei. De er egentlig noen som driver et firma og tilrettelegger for at budene skal kunne ha en plass å få oppdrag, ikke sant? Vårt budskap til de som sitter i ledelsen i plattformselskaper, det er jo at de må informere godt og tydelig til sine arbeidere, sånn at arbeiderne er klar over situasjonen sin. De må informere ikke bare på norsk eller på engelsk, men de må kanskje informere også på andre språk, fordi at vi vet at mange bud har utenlandsk bakgrunn, og kan være faktisk den første stedet de møter arbeidslivet i Norge. Det kan være via en såkalt plattform eller en app. Så det å gi god og tydelig informasjon er veldig essensielt, og det ansvaret tenker vi at det bør plattformselskapene ta, sånn at man unngår konflikter og misforståelser og uheldige situasjoner i ettertid dersom noe skjer. Kanskje noen blir syk eller skadet og tror at de er arbeidstaker. Nei, du er dessverre ikke det. Og den informasjonen skulle de ha fått på forhånd, sånn at de er klar over at dersom det skjer, så er det du selv som står ansvarlig for å for eksempel få de forsikringene som er nødvendige. Du selv er ansvarlig for å innbetale skatt og så videre. Ikke sant. Veldig viktig. Ja. Vi har snakket med noen som har en sånn jobb, og det skal vi høre hva de har å si nå. Hva er det beste med jobben din? Det beste er vel å være ute utendørs da, og få trening og bli betalt for det. Det trives jeg veldig med. Så arbeidsoppgaven i seg selv er gøy og fin. The best things is meet the people, talking with the people, joking with the people. I think it's a great job. What about the worst thing?
The worst things are people, because sometimes are bad, sometimes don't good sleep, in the morning or something, but mostly it's okay. So yeah, sometimes the weather, so, but everything have something for and against. Kanskje mangel på fast struktur litt mye. Det ikke en veldig fast modell for hvordan det skal gjøres innad i selskapet og med alle partnerrestaurantene vi har. Så det litt fram og tilbake med hva som rette prosedyrer, og hvordan det her funker i virkeligheten, og hva restauranter velger å gjøre. Så alt og alt det litt for mye lite prosedyrer og fast form på hva man skal gjøre av oppgaver. Veldig Ville Vesten. Hvordan ser en typisk dag ut for deg da? En dag for meg som frilanser kan jeg jobbe alt fra 3 timer til 11, 12 eller 14 timer om jeg vil. Da drar jeg på sykkelen min og drar ut og sykler rundt i byen. Får ordre fra partnerrestauranter, møter opp i god tid og plukker opp dem fra restaurantene. Følger med at jeg har med riktig ordre, alt med, og leverer til kunden kjapt og trygt og effektivt. Så det å forholde meg til folk og biler i trafikken, som også en stor del av arbeidsoppgaven, og ikke være til bry. Hva vet du om rettighetene dine da? Hvis du blir syk for eksempel, eller hvis du skader deg på jobb, hvordan rettigheter har du? Ja, det litt problemet. Nå er jeg frilanser, så nå har jeg ikke veldig mange rettigheter. Jeg har heller ikke en egen forsikring for sykemelding. Det får jeg ikke som frilanser gjennom arbeidsgiver, og det har jeg ikke tatt med meg selv heller. Så akkurat nå er det ganske lite rettigheter. No, in my situation I had to work always, so I not much watched what exactly happened with me. But basically I'm in naturalist trunk, so because I traveled last 10 years, so I was basically everywhere in the Europe and outside as well. De ansatte i Foodora, som da noen, men ikke alle, de har vel litt flere rettigheter. De har klart på ferie, sykepenger, litt sånne ting da. Det noe du hadde ønsket deg å være ansatt? Ja, i livssituasjonen min akkurat nå så freelancer nesten like så gunstig, om ikke mer gunstig. Men jeg synes egentlig det å ha bra struktur på rettigheter og gode vilkår viktig. Da. Jeg synes det en norsk ting vi burde ha hatt mer av. Og mindre bare freelancing og ansvar på ansatte, på freelancere. Hvis du lurer på noe da, i løpet av arbeidsdagen din, eller om arbeidet ditt, da, hvem tar du kontakt med? Jeg har for så vidt nå, spesielt operativt, i løpet av dagen så har jeg dispatch. Det en slags kontakt jeg kan snakke til. Litt begrenset hvor hjelpsom det kan være, men det hovedhjelpa. Ellers har vi i Foodora spesifikt en slags frequently asked question-felt som skal løse mange problemer. Men igjen, det litt overfladisk. Det ikke helt det man skulle ha likt å sette av hjelp. Yeah, that's a nice question. Usually I have to contact the system, but sometimes the system doesn't answer correctly. Or for example, now the sound was like a GPS, but the GPS is not covered everywhere. And they to put it's my mistake, but it's not my mistake because my GPS is always on. But I think it's not so. It's so little things, so I'm not angry for. Alt i alt det ikke så mye hjelp man får til mindre vanlige problemer man kan møte på arbeidsdagen. Det var det. Tusen takk, og ha en fin dag på jobb da. Jo, vær så god, og ha en fin dag videre, dere. Da får jeg hive meg på sykkelen. Perfect, thank you. You're welcome. Hva tenker du, Mari, når at du hører det her? Jeg synes jo de to som ble intervjuet her viste at de hadde god oversikt over rettighetene sine, og ja, hva de hadde og hva de ikke hadde av rettigheter. Og sånn sett er jeg godt orientert. Vi tenker jo at kanskje ikke alle er like godt kjent med det. Og jeg synes jo det de forklarte og illustrerte gjennom det intervjuet her, treffer veldig på akkurat de tingene vi synes det er viktig å få frem da. Både med arbeidstider og dette, hvordan de forholder seg til plattformen og så videre da. Ja, for at vi prøvde jo å få snakket med flere, men det var ganske mange som ikke snakket hverken norsk eller engelsk. Så hva tenker du, Gro, om det?
Ja, det overrasker ikke, for vi Nei. vet at dette å jobbe i en plattform og i en app, det faktisk kan være første møte med Norge og arbeidslivet, hvis man kan kalle det i denne sammenheng, for mange. Og nettopp det poenget gjør jo det også ganske utfordrende, fordi at når du kommer som ny til Norge, du kjenner ikke det norske samfunnet, du kjenner ikke språket, du kan faktisk til og med ikke engelsk. Så skal du da sette deg inn i at du faktisk registrert som selvstendig næringsdrivende, og hva det innebærer. Det kan være ganske krevende. Ja, ikke sant? Det kan man jo forstå. Ja. Men hvordan det her regulert i regelverket, rettigheter og plikter, Mari? Vi har jo arbeidsmiljøloven Ja. i Norge. Den forteller hvilke rettigheter du har som arbeidstaker. Den forteller hva som en arbeidstaker, og hva som å regne som en selvstendig næringsdrivende. Og som jeg var inne på helt i starten med hvorfor vi lager dette webinaret, så det jo enkelte ganger at det som blir kalt selvstendig næringsdrivende kanskje skulle vært regnet som arbeidstakere i lovens forstand. Og det har stor betydning for disse plattformarbeiderne, fordi det da, som vi har vært inne på, helt avgjørende for hvilke rettigheter du har. Og det har vært, og det nå, og det kommer sikkert til å være i fremtiden, både rettssaker og tvister knyttet til akkurat dette spørsmålet om klassifisering, som vi kaller det, eller feilklassifisering da. Så siste ord nok ikke sagt rundt de spørsmålene. Men da det jo kanskje aller viktigst, tenker vi, med god informasjon, så i hvert fall folk vet selv hva de klassifisert som. Ikke sant? Det et godt utgangspunkt. Og så i tillegg til arbeidsmiljøloven, så har EU vedtatt noe som heter plattformdirektivet. Det vil bli gjort i norsk rett etter hvert, siden vi har EØS-avtalen. Hvilke detaljer og så videre som vi blir tatt inn i norsk rett, ikke helt avklart ennå, men dette regulerer jo plattformarbeid da. Akkurat. Men hva Arbeidstilsynet sin rolle, Gro? Ja, Arbeidstilsynet, vi fører jo tilsyn med at arbeidsmiljøloven overholdes. Og som vi har vært inne på tidligere, så regulerer den jo forholdet mellom arbeidsgiver og arbeidstaker. Ja. Så vi jo der med dette temaet her, at de aller fleste som jobber som plattformarbeidere, de registrert som selvstendige næringsdrivende. Og dermed så feller de litt på siden av det som vi i Arbeidstilsynet har fokus på, eller vår målgruppe, for å si det sånn. Men vi jo kjent med at det tilfeller hvor de heller skulle ha vært registrert som arbeidstaker, fordi at i realiteten regner vi dem som arbeidstaker. Og der har arbeidsmiljøloven noen regler rundt det, og der noen momenter og så videre. Og det som viktig for oss, det jo hva realiteten, ikke nødvendigvis hva slags merkelapp du har fått på det. Så det kan jo, antagelsen vår jo at det kan være en del plattformarbeidere som faktisk egentlig i realiteten arbeidstakere. Og litt tilbake til det som Mari sa, så jo det kan jo være bakgrunn for noen av de tvistene som både har vært og som kommer til å komme innenfor dette området. For da kan Arbeidstilsynet ha en rolle? Ja, vår rolle jo når vi går på tilsyn, og da kan dette bli en problemstilling som dukker opp i tilsynet. Ja. Og så kan vi vurdere det da. Men det i tilsynsvirksomheten vår at vi kommer inn på dette. Ja. Og per i dag, når så mange av disse plattformarbeiderne registrert som selvstendige næringsdrivende, så blir det litt annerledes. Men vi får se hva som skjer etter hvert. Ja, ikke sant? Dere har vel vært litt inne på det, men hvor kan man finne mer informasjon og kunnskap, Mari? Ja, vi har jo vært inne på det, men det fint å gjenta egentlig. Vi har jo, som Gro sa, disse sentrene for utenlandske arbeidstakere i en del byer. Det kan også se mer om på nettsiden vår, faktisk, hvis man vil finne kontaktinfo. Arbeidstilsynet.no. Og presisering. Så har jo også Arbeidstilsynet en svartjeneste, rett og slett hvor man kan ringe og spørre. Det går an å bruke. Det finner man også nummeret til på arbeidstilsyn.no. Men så det jo dette med skatt og pensjon og alle disse tingene, og da det bedre å kontakte Skatteetaten og Nav og så videre da. Ikke sant. Så her det jo litt forskjellige steder man kanskje må henvende seg, litt avhengig av hva man trenger hjelp til. Vi skal begynne å avrunde, men oppsummert.
Hva de beste tipsene og rådene som du kan gi, Gro? Når det gjelder de som driver eller ledere i plattformselskapene, så liksom hovedordet der, det informasjon. Ja. Du må sørge for at de plattformarbeiderne som du har i ditt selskap, kjent med hvordan de klassifisert. De arbeidstaker, eller de selvstendig næringsdrivende? Dersom de selvstendig næringsdrivende, så må de få en god informasjon om hva det faktisk i realiteten betyr. Det betyr at de driver sitt eget lille firma og må stå for det aller meste selv. Og den informasjonen det viktig at du som leder i et plattformselskap sørger for at de får. Fordi at det kan forhindre mange misforståelser og uheldige situasjoner i etterkant. Ikke sant. Men hva med gode råd til dem som jobber for plattformselskaper, Mari? Ja, nei, det blir jo litt i forlengelsen av det Gro sier egentlig. Sjekk hva du regnet som. Se på avtalen du har inngått. Du en selvstendig næringsdrivende, eller du en ansatt? Og du selvstendig næringsdrivende, så det jo det med å finne litt ut hva det betyr. Og så det også etter hvert fagforeninger som tilbyr medlemskap til plattformarbeidere. Det går an å sjekke ut om det kan være en mulighet. Der det jo sikkert også informasjon å få. Og så ta kontakt med offentlige etater, da, som jeg var inne på. Skatt, NAV, og eventuelt Arbeidstilsynet, for å få råd og hjelp. Da var vi ved veis ende. Tusen takk, Mari og Gro. Jeg føler at nå vet vi litt mer om hva plattformselskap for noe, og hva plattformøkonomi dreier seg om, og ikke minst hva man må være klar over hvis man driver et sånt selskap, eller hvis man jobber for et sånt selskap. Og hvis at du vet om noen som kunne hatt nytte av denne kunnskapen, så gi gjerne et tips om at dette webinaret blir lagt ut på nettsida vår, arbeidstilsynet.no, og her finner man også alle webinarene som vi har sendt. Så da gjenstår det bare å si takk for i dag.